stadig flere unge menn ønsker å måle nivået av det mannlige kjønnshormonet som påvirker sexlyst, muskelmasse og andre kroppsfunksjoner. Det ulovlig og straffbart å ta testosterontilskudd i Norge, men likevel florerer det med videoer i sosiale medier der menn blir anbefalt å teste og booste testosteronnivåene sine. Han heter Jørgen og 40 år. Han vil advare mot noe fler og fler prøver. Det kan virke veldig bra i starten. Med håp om å få finere kropp, større muskler og bedre sexliv, begynte han å ta det mannlige kjønnshormonet testosteron ulovlig. Konsekvensene enorme. På samlebåndet hos Fürst Laboratorier tilhører stadig flere av blodprøvene unge menn som vil måle testosteronet sitt. Vi ser de siste to årene hvor det en økning med analyse for testosteron. Nasjonalt har antall testomålinger på unge menn økt med 23% på 3 år. Det viser tall Helse Nord har tatt ut for NRK. Ved Oslo Universitetssykehus leder Kristine Wisløff et forskningsprosjekt på bruk av anabole steroider. Vi opplever jo absolutt en økning av de unge som tar kontakt, da. På veiledningstjenesten ung.no svarer hun på spørsmål om testosteron fra gutter helt ned i 14-årsalderen. Det har vært 1 på 12, så gjennomsnittlig det vel fra ca. 16-17 år og oppover. Og hun ser spesielt én grunn til økningen. De fleste sier jo, vi følger på internett, vi har influensere. Do you get a boner? På TikTok kappes influensere med råd om menn, muskler, sex og testosteron. If the answer is a no, boost testosterone. Boost your testosterone. Boost testosteron. Her. Ved hormonlaboratoriet på Aker sykehus jobber Per Thorsby. Han mener friske unge menn har liten grunn til å være bekymret for testosteronnivået sitt. Testosteron det svinger veldig gjennom døgnet. Det skyhøyt om morgenen, så det nesten null om kvelden. Så hvis man da tar prøven litt ut på dagen, så tror man at man har mangel selv om man ikke har det. Testosteron forbudt å ta i Norge uten i samråd med lege. Profilert allmennlege Kaveh Rashidi sier at for mye kan være svært farlig. Spesielt hjerte-karsystemet ikke glad i for mye testosteron, selv om musklene veldig glad i det. Det ingen forteller deg er egentlig baksiden av medaljen. Mister muskelmasse, mister sexdriven du har, kan bli veldig, veldig depressiv. Jørgen vil være anonym, men selv har han sluttet med testosteron. Blant annet fordi han fikk hjelp av steroideprosjektet til Kristine Wisløff.